Mekaniske lyder av tungmetall former et gullfarget hjerte. En evigvarende istid vil ikke felle atter en tåre for ugjerninger og sinner. Øyeblikk drukna i klokkens sand. Alle modige krigere er døde. De sier at Roma ikke ble bygget på en dag, men all framgang kan rase ned i en natt stortenstorm. Jeg vil ikke se bylysene fordufte i det jeg forlat jordas overflate, fraktes hjem av grønne vesen. Robotene spiser meg. Jeg klarte ikke bekjempe, selv hvor jeg prøvde mitt aller beste å overvinne de onde robotene. Gjorde alt for å redde riket. Men klokkene kimte for sent. Allerede fra første sukk falt regnet. Himmelen rett etter. De grønne edderkoppene ruinerer meg. Min blomstereng trampa ned av roboter i frykt. Frykta var ikke til å stole på. Uansett hva vil ingenting forbli. Robotene spis meg. Bit for bit. Ser meg sjøl forsvinne. Jeg blir til ingenting. I det store smell fordufter vi. Robotene spiser meg bit for bit. Jeg brøler, jeg skriker. Til ingen nytte.